Hei, hvordan er dagen på jobben? Det er en god dag på jobben. Yes. Ok, I need this. You can use this. Okay. Nei, nå har jeg akkurat snakket med en åttebarnsmor. No. På chatdragen sier you can use this. I just done it. Med en åttebarnsmor som sitter og ammer, og så ser jeg på halsen så en kjempeklump som jeg veldig redd for at det er. Onarta kan se sånn ut, så det litt sånn som vi ser det. Det mye ekstremt, men vi gjør så godt vi kan for det som kommer, og så er det det vi får til. Hva er det som er annerledes her? Er det fattigdommen, eller er det andre sykdommer, eller er det traume? Hva er det? Alt annerledes her. Men det er et... Altså, sykdomsbildet er veldig annerledes. Samtidig så er det veldig greit å kunne være her med sånn generell medisin, for klart, de har de samme problemstillingene her, så gjennom. Men det er mer ekstremt. De kommer sjeldent til lege. Noen har ikke vært hos lege. Hun har hatt en klump hals i 12 år som de ikke har vært sett før, ikke sant? Og hun har da født 8 barn og står på, og tenker ikke at dette er et helseproblem, før nå kommer det kanskje er veldig sent. Så er det veldig mye malaria, det er veldig mye HIV, tuberkulose, disse tingene som er liksom typiske ulandsmedisin. Men vi har veldig god sykepleier på stedet, og det er en veldig, veldig fin klinikk som er under oppføring. Og det er et fint team å jobbe i, og de er erfarne og kan veldig mye, så det som blir mye av vår jobb er å følge opp det ekstreme, og så er det kanskje å i noen grad være backup og inspirere faglig, da, slik at vi kan på en måte ta med oss vår medisinske hverdag inn her også, for det går. Men det blir ekstremt, og det er fryktelig mye pasienter. Så det er så mye. Da. Men vi får gjort mye for lite siden. Det er veldig gøy. Her ser du klinikken, da. Under oppføring. Det er det. Jeg har sett før. Her er køen, da. Tatt unna litt i dag, men det er fortsatt mange senter. Hvor mange har du hatt i dag? I dag tror jeg vi kanskje har hatt... 30 eller sånn? 115 i forrige år. Men de har tatt unna mye. Sykepleierne har gjort en god jobb, ryddet opp sånn over tid. For 3 år siden så var det 250 pasienter om dagen. Og derfor så vi begynner å komme av 7, det er veldig fint.